God resten av møtet akter ut seg nesten, hvis ikke breddekanten helt rå og kan dra himmelen ned. En gang så var jeg på et møte der lovsangen, jeg husker ikke hvordan lovsangen var, men breddekanten, han bare begynte med å synge en sang. Han dro hele himmelen ned med den ene sangen. Det var helt fantastisk å bare oppleve det, altså. En sang som er åpent. Da er det fjerde tema i dag, dere. Det er heldigvis det siste da, i dag. Så jeg skal da undervise om det profetiske. Jeg ser at det at i Bibelen så er det på en måte, det en profettjeneste, og så er det en profetisk nådegave. Det to forskjellige ting. Vi har ikke så mange som lever i en profettjeneste. Det har vi ikke. Men vi har veldig mange som fungerer i den profetiske nådegaven. Og det ganske interessant. Og siden jeg ikke vet noe om profettjeneste, så skal jeg ikke snakke noe om det. Så hvis noen bare ute etter det tema, så sorry. Men vi skal snakke veldig mye om nådegaven. Fordi det der de fleste er. Altså, det står i Joel faktisk. Joel 3:1. I'm gonna do it. Okay. Joel, 3:1 gjør du. Oi, oi, oi. En gang skal det skje at jeg øser ut min ånd over alle mennesker. Dere sønner og døtre skal profetere. De gamle skal drømme drømmer, og de unge skal se syn. Dette ble jo oppfylt på pinsedagen. Hva skjedde det? Og det har jo fortsatt siden. Og det betyr jo det at alle vi som har tatt imot Jesus, vi har da fått en hellig ånd på innsiden. Og derfor kan vi tale med Jesus. Vi kan kjenne Guds hjerte. Og vi kan være virksomme i Guds rike. Og det var jo det Joel pratet om. Vet ikke hva han heter snart, altså. Joel. Det var det han lovte skulle skje i endetiden. Og når jeg var nyfrelst, så lærte jeg på en måte at den hellige ånd en sladrehank. Fordi han forteller ting, vet du. Han ikke sånn som sladrer om rykter og sånt, da. Men han forteller om Guds hjerte og hva Jesus har på sitt hjerte. Vi ser at i apostlenes gjerninger så var disiplene ledet av den hellige ånd hele tiden. Han ledet dem, han stanset dem, og han talte gjennom dem. De kunne faktisk ikke gjøre noe av seg selv. Det var helt avhengig å vite retningen. Og det bare med den hellige ånd. De kunne ikke finne veiledning bare i Bibelen eller. De måtte ha åndens opplyste øyne, hjertets opplyste øyne, for å forstå hva det var han ville. Og så er det det med den profetiske nådegaven. Den tjener til oppbygging, formaning og trøst. Den skal forkynne Guds ord, Guds lov og Guds evangelium. Fordi at det på den måten menneskene kommer til tro, de blir frelst, og så kan de leve livet etter Guds vilje. Det jo sånn at det ingenting av det vi får av Herren som vi får for å sitte på det selv. Alt skal deles. Hvis, ikke, altså, hvis du får egen formaning, ikke sant? Men det ikke sånn. Noen ganger når vi på et møte, så har jeg opplevd at en gang jeg var på møte, så var det veldig stengt, og jeg hadde et budskap i tunger, men jeg kom ikke frem med det, for det var så
som stengt. Og så sier en annen til meg senere på dagen etterpå, åh, var det du som hadde det? For han hadde jo kjent det, ikke sant? Han hadde også det profetiske. Og så tenkte jeg, men du skal jo ikke sitte med det, fordi du får ikke den informasjonen, fordi du er så åndelig. Vet du hvorfor du får en sånn informasjon? Fordi du skal hjelpe din neste. Fordi det var stengt for meg, men han som kjente at det var et budskap som ikke kom fram, han skulle faktisk ha gått fram til møteverten og sagt, her er det budskap. Han skulle vært min hjelper. Så vi må vite, vi får ikke ting av Gud bare fordi at du skal sitte og tenke, ja, jeg skjønte det, jeg skjønte det. Nei, det er ikke derfor. Det er for å hjelpe det neste. Og da er det veldig, veldig bra å bare gå til møteverten og si, jeg kjenner at det er et budskap, kanskje du skal spørre om noen har det. Hadde de spurt den gangen, så hadde de åpnet rommet for meg. Plattformen hadde blitt ryddet, så kunne jeg kommet med budskapet mitt. Men jeg var ikke sterk nok til å gjøre det selv. Så hjelperen min skulle ha gjort det. Det å tale profetisk, det vil si at det en person formidler Guds ord, og så gjør man det på en måte som at den andre lytter, fordi vi taler sannhet. Vi får til og med det mennesket til å se seg selv med Guds øyne. Både når det gjelder formaning, trøst og oppbygging. Fordi at det formaning fra Herren, den er aldri vanskelig. Den er bare kjærlig og øm. For det er en justering, en rettledning. Og den profetiske gaven kan ytre seg på flere måter. I 1. Korinter 14:34. Men den som taler profetisk, taler for menneskene, til oppbyggelse, formaning og trøst. Den som taler i tunge, oppbygger seg selv. Men den som taler profetisk, bygger opp menigheten. Og da er vi tilbake igjen. Vi trenger dette av menigheten. Men er det noe da som har vært satt på sidelinja, så er det jo apostelen og det profetiske. For det har folk vært veldig, veldig redde for. Veldig redde. Det har vært mye misbruk av det tidligere, og folk har ikke kun sjeldne hva som er bak. Den åndelige, altså den profetiske nådegaven, den har til hensikt å gi en åndelig bedømmelse av hva som skjer her og nå. Og det betyr det at den som har gaven, de kan bare gå inn i et rom, de tar temperaturen, og så skjønner de med en gang hvordan det ligger an. Det gjør det. De kjenner med en gang i sitt indre. Kjenner de det? Det er derfor noen kristne hele tiden snakker om jeg kjente, jeg følte, jeg skjønte, jeg forstod. De snakker bare om følelser. Fordi at mye av det profetiske går på de følelsene som Gud gir deg, for du lærer å skille mellom dine egne tanker og Guds tanker. Og det blir som en sannhet i ditt indre. En sannhet i hjertet ditt. Akkurat som at jeg har jo lært meg å vite hva min mann liker og ikke liker. Jeg trenger faktisk ikke å spørre han. Hva mener du om det eller det? Hvis vi har snakket om det 15 ganger før. Sånn er det for meg med meg og Jesus. Jeg vet hva han vil. Jeg forstår stemmen hans. Jeg forstår de følelsene, for det er ikke mine, ikke sant? Akkurat sånn. Det er ting du gjenkjenner. Det gjør du med mennesker du har vært veldig mye sammen med. Så gjenkjenner du hjertet deres. Noen ganger skal du se på din beste venn, eller mammaen din, eller barnet ditt, og du bare skjønner hvor de er. Ingen har sagt et eneste ord, men det er hjerte mot hjerte. Sånn er det med Jesus og oss. Det er hjerte mot hjerte. Og det som er spennende med den profetiske gaven, det er at disse menneskene kan gå rett inn i et rom. De kjenner atmosfæren, ikke sant? Og så kan de begynne tale ut Guds ord. Enten med budskap, profetisk, en sang, hva gaven dem sa, så skifter atmosfæren. De drar ned Guds ærlighet.
Og så forløser den Guds kraft. Fordi de lydige. Det var de kjenner i sitt indre. Det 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 alltid handler om, denne lydigheten. Lydighet. Profetiske gaven formidler Guds hjerte og Guds vilje. Og det derfor vi trenger den profetiske gaven. Vi trenger. Skal menigheten ha rett kurs, så må den inn. Den må få lov å blomstre. Hvis den blir holdt tilbake igjen, hvem skal ta temperatur? Hvem skal justere? Hvem skal si, nå skal vi synge mer? Hvis ikke Margun hadde hatt den gaven til å fortsette med lovsangen og trykke på, så vi på feil kurs. Vi trenger det, og derfor må vi oppøve oss. Ordet profet på gresk betyr, det står her altså, pro, så står det pro-pemi. Og, og pro er jo fram, og så står det at pemi er å si. Da det at en profet er en som sier fram Guds ord. Det veldig lite komplisert. Rett og slett. Det bare å si det. Mm. Og så det noe som litt sånn trygt og godt, som jeg leste. Det var i 1. Korinther 14, 32-33. Der står det. En hver profet har herredømme over sin profetånd. For Gud vil ikke ha uorden, men fred. Det betyr, vi trenger ikke å gå bananas for at vi har Guds ord på innsiden. Vi trenger ikke å oppføre oss som gærninger. Vi kan holde igjen, ikke sant? Vi kan vente til tiden der. Fordi en ting som viktig også med det profetiske, det å komme med det i kairos-tid. Det veldig, veldig viktig. Og da har det med modenhet at man ikke bare, oi, det fikk jeg fra Gud, og så bare løper du til neste mann. Men de var ikke modne, litt som Torav snakket om. Dette kairos-tiden, den gjelder egentlig uansett. Men særlig ofte i det profetiske, for det der og da. Profetisk tale, det avslører synd og lunkenhet hos de troende. Og derfor så ikke denne nådegaven veldig populær i en menighet. Den ikke så enkel å komme fram med. Mange prøver derfor å dytte profeter ut bak dere. Suzette Hatting, hun sa noe festlig, hun sa at de med profetisk gave, de var pastorens mareritt. De rett og slett avslører ikke sant, det som ikke på stell. Og hvis pastoren ikke vil ha endring, så blir det veldig slitsomt med sånne mennesker i menigheten. Det gjør det. Men når vi snakker om med Kairos tid, da, jeg har nevnt dette for noen før. Jeg var i bønn, og jeg hadde... Og så fikk jeg plutselig at jeg skulle reise til en kjær person og si du må omvende deg, eller så mister du din krone. Du går til helvete hvis du kommer med deg. Det første som skjedde, det var at jeg begynte å gråte. Neste var at jeg bare sank ned på knærne mine og bare gråt ut den sorgen. Når det var gjort, så ble jeg litt sånn, kjære vene, hvordan skal man formidle et sånt budskap? Hvordan kan man reise ned til et menneske og si, nei, du må omvende deg, så mister du krona di. Not good your way. Altså, det litt sånn komplisert, denne. Så jeg gråt, og så sier jeg til Herren, du må hjelpe meg. Du må fortelle meg når jeg skal gå ned. Når det klart? Og det var jeg så glad for at jeg hadde et visdom, fordi da fikk jeg også lagt det fra meg. Og så la jeg det på Jesus. Jeg ringte denne personen, og så sa jeg kommer ned en av dagene, for jeg har noe
litt alvorlig om å snakke med deg, men ikke helt enda. Så sier jeg mye. Så går det noen dager, og så kjenner jeg hjertet at nå han ikke. Og Herren, vet du, han sier ikke fra to timer på forhånd, han sier bare nå. Ikke sant? Så da ringer jeg inn, og så sier jeg, jeg kommer nå. Ja, så reiser jeg deg, og vi setter oss på terrassen. Og da kjenner jeg meg ikke, jeg føler meg som 80 centimeter høy. Føler meg veldig liten. Og når vi sitter der, så sier jeg, jeg har noe alvorlig å dele med deg. Jeg har en alvorlig hilsen til deg. Og da kjenner jeg jo tårene og står i øynene. Og så sier jeg, du må med deg, ellers så mister du din kropp. Og når jeg ser på han, så ser jeg at han forstår veldig godt hva jeg mener. Og så sier han, jeg vet. Herren har sagt. Så jeg bekreftet det han hadde fått. Jeg spurte ikke han hva saken gjaldt, for det var på en måte ikke mitt anliggende. Jeg vet en dag i dag ikke hva det gjaldt. Og det kjente jeg at det er på en måte ikke min business. Min oppgave var å formidle de ordene, og så var det sluttstrek. Når jeg hadde gjort det jeg skulle, så er det opp til han å være lydig med det han har fått. Noen dager etterpå så snakket vi på telefonen, og så sa han, jeg forstod at det var sant når du gråt. Altså, for han så var det fint at jeg gråt, for meg så var det ikke så fint, men for meg var det veldig vanskelig. Men det var en kairos-tid. Ikke sant? Hvis jeg hadde nekta vært lydig og ramlet ned et år etterpå, kanskje denne personen hadde vært død og mistet sin kroppe. Altså, men et profetisk budskap er ikke alltid ufeilbart. Altså, det er ikke alltid helt korrekt. Det skal prøves. Det er jo derfor, som jeg sa i sted, at den gaven har vært veldig lite upopulær, fordi mennesker er bare, å, jeg føler Gud sier dette, jeg føler, jeg føler, jeg føler. Og derfor har det også vært slått veldig ned på, så må du slutte å føle så mye, ikke sant? Og så blir det det der drapunktene der. Men selv om vi blir advart mot at vi skal prøve Guds ord, så oppfordrer jo Bibelen at vi skal være lydige med gavene likevel, men vi skal være våkne, ikke sant? Det er jo forskjellen. Vi skal ikke gjemme ned en gave fordi vi er redde. Vi skal bare øve oss, vi. Kjenne vårt indre. Det står jo i 1. Johannes 4:1. Mine kjære, tro ikke enhver ånd. Prøv åndene om de er fra Gud. For det har gått mange falske profeter ut i verden. Og da er det viktig. Vi kan gjenkjenne vår jobb er på en måte å vite hva som står i Bibelen. Det er hjemmeleks nummer 1. Når en profet kommer og sier at dette er fra Gud, så skal du vite, du. I hvert fall at det han sier om det er bibelsk eller ikke. Oppfører vi ikke Gud, så er det ikke derfor heller, ikke sant? Det er noen måter å tale på, men ofte så er det jo litt sånn tricky, for de snakker halvsannheter. Men vær litt skeptisk uansett. I hvert fall hvis dere er på nye steder dere ikke har vært før. Unntatt dette stedet her, da. For dere som er på første gang. Neida, men vær alltid litt skeptisk. Det er ikke noe dårlig tegn å være der. Vit at menigheten dere besøker er i vater, ikke sant? Det er noe med det. Det er lov. Og da er det hvilke krav, ikke sant, vi skal stille da, det er at det skal gå overens med Bibelen. Det skal være
Det skal harmonere med Bibelens læremessig sammenheng og enhet. Og så det noe så nydelig, denne setningen så fin. Det bærer ordets åndelige kvalitet og tyngde. Altså for en setning. Det bærer ordets åndelige kvalitet og tyngde. Og så det, ånden kan tale utenom ordet, men aldri på tvers av ordet. Og da skal jeg fortelle hva jeg mener med det. Det betyr, hvis jeg skal tyde et budskap, så tyder jeg det utifra min oppvekst og hvordan jeg lever mitt liv. Jeg tyder det utifra mitt ordforråd, min ordforståelse. Og det betyr at kanskje jeg bruker 2 minutter på å tyde et budskap, mens min nabo, som har helt annen bakgrunn enn meg, et helt annet ordforråd og ordforståelse, han kan bruke faktisk 30 sekunder. Ja. Men det ikke noe som feil, nødvendigvis. Fordi summen skal være lik. Så håg ikke i huet av de som bruker lang tid med mange ord for å komme fram til et budskap og bli imponert av han som tok det på 3 ord. For det hvordan vi er. Det personligheten også som kommer inn i å tyde et budskap. Du hører fra Herren, men du formidler deg likevel gjennom ditt huet og... Er du enig, eller du? Er du enig? Jo da! Jo da! Hun bare sjekker. Men det litt interessant å vite at vi gjør det forskjellig. For vi ikke like. Men det som et ekte budskap stimulerer åndens frukt, både hos den enkelte kristne, og i menighetens liv. Det motvirker splittelse og strid mellom de troende, og det forener og det oppbygger menigheten. Sann profeti skaper aldri frykt. Det noe rart at dette her en gave som ligger nede i fortellingen? Det jo ikke det. For dette så fruktbart. Det så fruktbart. Og så det med budskap som frem i tid. De har egentlig noen begrensninger på hvorvidt de oppfylles eller ikke. Fordi det har noe med hvordan vi responderer på et budskap. Vi leser i Apostlenes gjerning 21:11. Han oppsøkte oss og tok beltet til Paulus, og med det bandt han hendene og føttene sine, så sa han, «Dette sier den hellige ånd, slik skal jødene i Jerusalem binde den mann som eier dette beltet, og utlevere han til hedningene.» Hvis dere husker hva historien sier, så ble faktisk Paulus spurt, «Ikke gå til Jerusalem.» Ble han ikke det? Men Paulus sa, jeg må. Men hvis Paulus hadde hørt på sine venner, så hadde ikke han vært der, så hadde ikke den hendelsen der skjedd. Så det betyr at vi ulydige, så skjer ikke en profetisk tiltale. Det skjer ikke på tross av uansett. Hele tiden. Han kan gjøre det hvis Gud har en veldig spesiell plan, så kan det skje. Da kan det være at Gud overrumpler deg, og så skjer det uansett, men det har noe med dette frivillige hjertet vi har. Lydighet. Hvis du ikke bruker din nådegave på grunn av menneskefrykt, du ikke bruker den fordi du skal være perfekt, så blir gaven din svak. Du blir svakere og svakere. Jeg tror du kanskje kan bli til med svakere troen, ja, fordi at du legger sånn lokk på så mange ting, og ikke bruker gaven din. Og det en alvorlig ting. Det i hvert fall ikke vekst. Jeg tror det blir sånn å skli baklengs ned trappa. Rett og slett.
Og så skjønner man ikke hvorfor man ble sittende der. Når den egentlig ville fram. Gaver til å brukes. Og det handler om å prøve og feile. Det handler alltid om å prøve og feile. Og jeg tenker at det å leve i en pakt med Gud, der vi utfører Guds vilje og hans plan for oss, det jo det livet vi ønsker å leve. Det jo på den plassen vi ønsker å være. Men det krever lydighet, og derfor ber vi jo i ånden, sånn at vi alltid blir litt minnet på hva vi skal. Da får vi Guds tanker, Guds hjerte. Da vil Gud åpenbare hemmelighet for oss. Ting som ikke er skrevet et eneste sted, annet i ditt hjerte. Det med nådegavene, og så det med det profetiske. Når man taler til oppbyggelse, så får disse menneskene åndelig påfyll. De blir rett og slett oppbygget. Når jeg har venner som er litt nede, og vi snakker sammen, hvor jeg bremser inn noen setninger som jeg bare taler ut. Og det er så lett å oppmuntre folk. Og jeg får så mye fint å sitte dem også. Og hvis de drar noe ting litt negativt, så får jeg en positiv vinkling. Og så drar de en ny negativ, så får jeg en positiv vinkling. Så uansett hva de prøver på, så får jeg det opp igjen, opp igjen, opp igjen. Så vi kan liksom avslutte samtalen at vi er... Er ikke det sant om det bedre? Du og jeg på telefon. Samme av hvem av oss som er nede, vi havner opp uansett. Altid. Så det å ha noen da, som man kan snakke med, ringe når den er litt nettopp, det er gul, vet du. Sånne venner er gul. Det å tale til formaning, det er jo rettlede, men også oppmuntre om i den formaningen, for det går også an. Og så handler det om å avvare. Og jeg som kristen, jeg trenger å bli justert. Mine tanker og mine prioriteringer trenger å justeres. Selv om vi tror på Jesus, selv om vi har den hellige ånd i hjertet vårt, så må vi bli justert. Fordi kjødet står om og mot, om og står kjødet mot. Og vi dras mot det vi ikke skal noen ganger, ikke sant? Vi må justere oss. Det kan til og med være ting som vi ikke har tenkt er synd. Og noen ganger så er faktisk synd, altså en ting kan være feil for meg, men riktig for deg. Det også, vi kan ikke tenke det at hvis venninna de sier, nei, jeg kan ikke det, jeg kan ikke se på cowboy-serier. Nei, det kan jeg. Altså, vi må ikke ta på oss andre sine synder. Og så si, å, det er ikke bra, nei, det er ikke bra for meg, da. Det er ikke sånn det er. Herren snakker til hjertet ditt. Du kjenner det. Også når du gjør noe som ikke er Herren av behaget. Kanskje ikke første gangen eller andre gangen, men etter hvert så kjenner du at jeg tror ikke dette gjør noe bra for meg. Jeg fortalte det for en tid tilbake at jeg måtte slutte å se på serier. Det tok for mye tid. Og så gikk det ikke så lenge, så sier Berger akkurat det samme. Fikk jeg ikke lov å se på serier, du eller? Nei. Så vi fikk helt lik tiltale, vi da. Sikkert sett mye på TV. Men det er liksom, altså Herren altså. Og det handlet ikke noe om hva slags serie, men det tok tid som jeg kanskje skulle ha med Herren. Det var en feilprioritering. Det å gi trøst, det gjør man, og så får man da gleden tilbake. Eller man har mistet motet, eller man er i sorg. Så får den på en måte en annen vinkel av det også, når man snakker med noen som har den gaven til å muntre opp. Trøste. Og det er jo fordi Guds ord fra hans hjerte til ditt hjerte, det er jo balsam. Det er jo balsam for hjertet vårt. Tenk deg da det kommer et menneske som bare formidler ord.
ikke sikkert at det mennesket sier Herren sier du verdig. Det ikke sikkert det handler om det, men du skjønner at det oppmuntring. Og så det å avsløre synd. Mange ganger når vi taler et vitnesbyrd, hva som helst, så kan mennesket få syndenhet i det som blir sagt. Ikke fordi at ikke alltid nødvendigvis at den som har sagt det ønsker å peke på synd, men fordi den under en salvelse som nevner den ting, og så treffer det et eller annet menneske som trenger å korrigere seg. Så det er mange måter å bli inspirert av Herren, og det er mange måter å få tilstand på. Når du får en sannhet i ditt indre, et bilde, du hører, tanker, så vær frimodig. Hvis du kjenner at du skal dele det videre. Jeg fikk et kunstnerstor, vet ikke jeg hva det var. Vi satt på bønnemøte, og så kjente jeg at jeg skulle si til ham. Hver tanke som kom sånn der, bank, 14 ganger inn her. Så det måtte jeg jo ta. Og da skulle jeg si at Jesus har satt sitt stempel på deg. Og da synes jeg at det var så dumt. For da begynte hodet mitt å forsvare med at ja, men vi har jo alle fått Jesus stempel, så det er bare tull. Hvorfor skal jeg si dette? Og så ble jeg kvitt tanken, så jeg måtte fortsette. Så jeg sa det til. Nå har jeg hatt en tanke i hodet i en time. Jeg sier det, og du får bare ta det som du vil. Ja, og så ser jeg på meg veldig spent, så sier jeg, Jesus har satt sitt stempel på deg. Og han lo. Og han lo. Og han lo. Og jeg står jo helt beskrekt, og så sier jeg, vet hva det betyr. Jeg vet hva det betyr. Han var jo så kry og fornøyd. Jeg vet enda ikke hva det betyr. Men han visste hva det betydde. Tenk om jeg ikke hadde vært lydig, så hadde jeg frarøvet han en velsignelse. Det litt ille. For det det handler om. Var det ikke det vi ble enige om? Vi prøvde til vei for neste. Så jeg hadde rett og slett frarøvet han meg fra Gud. Og da begynte det å bli alvorlig. For det handler ikke om mine følelser, at det ubehagelig. Nei, du skjønner, det så ubehagelig for meg når jeg lydig. Du skjønner at jeg må ut og kjøpe til kveld, og det orker jeg ikke helt. Det går. Vi kan ikke ha det sånn. Vi må ta et valg. Vil jeg være lydig? Vil jeg tåle å være lydig? Og vil jeg heller være ydmyk når jeg lydig? Ikke sant? Vi kan være det på mange måter, men hver og en må finne sin vei, da. For det handler om å finne vei til lydigheten. Og min vei å si, dette det jeg fikk fra Herren, prøv det. Så det dette med det profetiske. Jeg har sagt det også før, men jeg må bare si det. Eldste sønnen min, han skulle ha leilighet, og holdt det på et helt år i Malby. Og hver gang han fant leilighet, så var jeg med barn. Jeg kjente aldri noe åpning. Aldri. Og da synes jeg det var fryktelig rart. Så kom det da et nytt ny leilighet, og så holdt den tydeligvis lagt inn et bud før ferien, og det sa det ikke noe til meg. Så jeg visste ikke noe om det, og så kom etter ferien, så sier jeg å finne leilighet jeg skal by. Ok? Så ja, så begynner jeg mamma å be. Og så bare kjenner jeg mamma. Og da ser jeg på mamma, og så sier jeg, nå går jeg og be, dette er det skal han ha. Ja. Så begynner jeg å be. Dagen etter så kjører jeg ned der den leiligheten er. Kjører rundt i bilen min til kvartalet. Og jeg bare begynner å be i tunger. Jeg på krigsstil. Det ikke snakk om å kjøre og lande. Nei, det var bare... Og så jeg ba i tunger, altså det bare kriget. Åh, rømme, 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 rømme,
Og så kjørte jeg bil med hendene ut og skrek, ikke sant? Og hadde heldigvis vinduet oppe da. Så kjørte jeg det kvartalet. Og da jeg hadde gjort det, så bare kjørte jeg en gang til, og da bare ba jeg inn den på norsk. Takk himmelske far. At vi bare løser ut den leiligheten til min sønn. Vi bare løser den ut i ditt navn. Takk Jesus for at den hans. Så du gjort det. Så ringer jeg sønnen min, så sier han, ja, nå har jeg lagt ut bud. Fint det. Så får jeg hele budrunden i hudet. Det begynner med at jeg får først en setning. Og da sier jeg bare, ja, men så bra, sier jeg. Når du vil det, da gjør den det. Og mens jeg prater, så kommer det bare ny informasjon. Og da er det som bare, jeg vet ikke hvor den informasjonen kommer, at den kommer fra Herren, men hvertfall så tyter den ut av munnen min. Og så sier jeg bare, ok, den gjør det nå, da gjør du det. Og så gjør den det, og da gjør du det. Og da gjør den det, og da er du på vippepunktet, skjønner du. Da byr du bare 10.000 til, og så har du lærheten. Nei, mamma, jeg hadde ikke tenkt å gå så høyt. Du bare går så høyt! Har du tenkt å ha den lærheten, eller har du ikke? Da går du. Ja, men det vippepunktet, så er det der får du. Der får du, så er det du sitter ikke og sparer på de pengene der nå, så er det. Den lærheten er din. Og han gjør som han skal da, og får lærheten. Men ikke nok med det, jeg fikk det akkurat det samme med stedsønnen min. Hele budrunden hundet. Hvor vippepunktet var, du gjør det, bang, bang, bang. Og han har begynt å sånn, sånn, nå har jeg bytt alt jeg har, og bla, bla, så sa jeg, nei, hvor mye penger har du? Ja, jeg har 30.000 igjen. Du bare byr det, sa jeg. Og så ser han meg, ja, men mitt er sånn, da har jeg ikke penger til møtene. Ja, men kjære bena, sa jeg, skal du ha sofa, eller skal du ha nytt hus? Altså, vi må være litt konkrete her. Da får jeg ikke prate når jeg er på den. Så han bare, nei, du bare byr de siste pengene dine. Spiller ingen rolle. Du skal ikke ta det før om 2 måneder, for det er det du skal si. Da har du spart 2 lønninger selv. Så bare gjør du det. Og så sier du til megleren, jeg har ikke mer penger, men jeg legger det siste jeg har, jeg ikke hadde tenkt å by. Da får hun på sympati, skjønner du. Og så viser det seg at han får jo leiligheten. 270.000 under takst. Og det viser seg at den leiligheten er helt nyoppusset for 1 million. Som han fikk. Og så får vi, og vi kjenner denne megleren, ikke sånn privat, men han har solgt 2-3 hus for oss. Så ringer han på ettermiddagen, så sier han, jeg må bare være, eller gratulere med nytt hus til sønnen og blablabla, så sa han. Men jeg må være så ærlig og si at jeg anbefalte selgeren å ikke gjøre det. Og det verste var at de skulle ha en ny visning. Dette var sånn 11-12 på dagen. Så sa han, vi skulle ha en ny visning klokka 4, vi. De ga det ikke. Altså, hva er oddsen for det, dere? Og ikke noe med det, men vet du hva? De som eide huset, de satt i Spania. De var ikke hjemme igjen. Altså, du skjønner at da er jo Herren med. Da snakker vi Kairos timing, tror jeg. Jeg tror vi gjør det, altså. Altså, Gud er helt spesiell. En annen gang da jeg og mannen min, vi skulle se på et småbruk vi skulle flytte fra huset vårt, for han ønsket seg småbruk. Jeg ønsker meg ikke småbruk. For vi hadde på en måte, vi hadde liksom bygd dette huset sammen med blokkoppen og innredet. Der skulle jeg bo til jeg døde. Jeg hadde kjøpt kjempedyre gårdene, for jeg skulle aldri bytte med meg til gang. For jeg er jo et rutinemenneske, så jeg kan ha ting i 20-30 år, det går fint. Så jeg skulle aldri flytte derfra, for det var mitt slott da. Og så begynner Roger og Maa som, ja, men Anita, det er fint med småbruk. Nei, det er ikke det. Og så går jo tida, og han driver med lifter, han driver med så mye rart, ikke sant? Så vi trengte jo faktisk mer plass. Og Herren, vet du, Herren bare, ja, da, vi mjuker jo dette hjertet, ikke sant? Siden vi til slutt hadde løst på småbruk, ja, da. Og så snakker jeg med barna mine, ja, og barna til Roger, alle var enige at det småbruk var fint.
at jeg skal se på et småbruk. Og så viser Roger meg det på internett, og så viser han meg Finnannonsen. Det var kjempefint, ikke sant? Det lå med vann, og det var hvitt, det var stakittig her, og det var, ikke sant? Det var nydelig, da. Og så sier jeg til Roger at jeg må bare slappe av litt før vi drar dit. Gå og legge meg etterpå. Så drar vi etterpå. Vi gjør det. Mens jeg ligger der og hviler, og får jeg video i hodet, da, av dette her småbruket. Og jeg bare går opp til Roger og sier, vi kan ikke bo der. Og han skjønner ingenting. Kan vi ikke? Nei. Vet du hva som skjedde i huset? Det er så nærme veien, da. Når lastbilen kjører forbi, så bare står det huset og skjelper. Ok. Og det er noe bråk, så er jeg på siden der. Det er så mye støy. Og det er bråk. Kan vi ikke bo der, vi? Nei, har du vært der før? Nei, hva tykker du der? Så kjører vi dit. Kan bare si, tjekk. Yes, det var som Merlin hadde sagt. Det huset lå altså, kanskje 2,5 meter fra veien, eller 3 eller 2. Det var fryktelig nærme, altså. Og på siden, tomt av sina, da drev vi med sagbruk. Ja, det var ikke asfalt en gang på bakken, det var sånn jord, vet du, som bare støyet opp, og lastebiler inn, og stø, og det bare, uff. Ja, og når vi kjører hjemover, da, så mannen har ikke så mye han skal si, da, tydeligvis. Det var ikke så mye mer å snakke om. Han var litt sånn tom for ord. Og så forteller han meg en stund etterpå da, at han hadde gått inn på Finn-annonsen en gang til da, og sjekket alle bildene, om det var noe som røpte det jeg hadde sett, ikke sant? Han syntes at det var veldig rart at jeg kunne få så detaljert av Herren. Altså det, for jeg vet jo ikke hvorfor jeg fikk det. Annet enn at Roger antageligvis skulle bare, kanskje jeg bare skulle få lov å vite at det er sånn gjør Herren der noen ganger. Og så, men det ble ikke småbruk. Når vi hadde solgt huset vårt, så kom det yngste sønnen min, han var 20 år den gangen, og så sier han, det mamma jeg tenkte, nei. Du, hvis dere flytter på småbruk, så jeg gidder jo ikke å dra og besøke dere. Ah. Han har ikke lappen, så han kan ikke ta buss eller tog eller... Nei, det bare kan det ikke han, altså. Jeg tenker det er en 20-åring, liksom. Og da går jeg til Roger og sier, vi skal ikke ha småbruk. Jeg er først og fremst mamma, du er først og fremst pappa. Vi trenger ikke noe småbruk hvis ikke kommer noen unger ditt. Og da hadde han nesten begynt å grine, og vi hadde solgt slottet mitt. Og når megleren ringte da, jeg tror kanskje en uke etterpå, så hørte både jeg og Roger at megleren skulle si det, at disse eierne angret. Men de gjorde jo ikke det da. Nei da, vi måtte flytte vi. Og det var mye styr, det jeg leite, var på å kikke etter leiligheter for å leie, og vi kikket hva som ble til salg, og skrev han til med stedet for å... Vi hadde 5 soverom, 2 stuer og 2 bad som skulle huset bort. For jeg er 4 unger sammen da, 2 voksne. Og det var ganske sånn slitsomt. Og så tror jeg det var bare 3 uker eller noe sånt før vi skulle ut av huset da, så er det et hus til salgs. En kilometer unna der vi bodde før. Dra på dit. Det kjøper vi dagen etter. Og mens jeg går inn i det der huset der, så får jeg, det var ikke pusset opp sin 72 da, så det var litt å ta tak i. Og da får vi bare bilder, altså, her kan jeg ha det, bare rausa inn i det. Og når jeg er i budrunden dagen etter, så sier Herren, vi er bare 10.000 av gangen. Fordi at da vet jeg aldri hvor ditt breaking point er. I stedet for at sant, dere har vært med på pudrum, dere begynner med 100.000 over det andre, og så skjønner dere at penger tar slutt, for da går det til 50, og så går det til 20, og så begynner dere å skjønne at noen går litt short på pengene. Så prøvde jo han meglerne få oss å hoppe høyt opp til Aspen, ja, må dere fline til, eller skremme dem andre. Nei, vi bor bare tidlig.
alle andre som var med på budrunden, de ba ditten, og de gjorde datten, ikke sant? Og så kommer han, ja, må du riste dem andre da? Nei, de blir bare ti bil. Og så sier han, ja, men hvor hvor langt dere ville til å gå? Nei, jeg vet ikke. Han fikk jo ikke dratt den ut av meg. Og så var det såpass høyt at det da sa jeg til Roger, nå ikke jeg noe særlig komfortabel i noe veldig mye mer. Så hvis ikke de får det på den måten der nå, så stopper vi. For da hadde vi gitt det siste budet. Da sier jeg, nå blir jeg ikke mer. Nå kjenner jeg at det nå er bra. Og da ringer jeg og sier, gratulerer, hvis jeg hadde rett. I uke etterpå så fikk vi det. Pusset opp. Og har fått hus fra Herren, for det virkelig et hus fra Herren. Det det. Og det rareste var at vi bare elsket å være det huset fra dag 1. Og det en atmosfære i det huset, fordi det huset gikk fra Gud. Det noe helt annet enn det andre vi hadde som var så fint på så mange andre måter, men dette, det bare elsker jeg, og ungene, alle sammen, det bare elsker å være her. Så det så rart med det at Herren på en måte fikk meg til å tenke at jeg ville ha småbruk, og så bare justerte det, så havnet vi der. Og der vi bor nå, der bodde ungene i underetasjen, vi lagde leilighet til dem, for de var jo så voksne, ikke sant, mens de gikk på skoler og alt dette. Så da hadde de sin egen leilighet, så kom de opp og spiste og vasket egne klær og ordnet seg selv. Og det ganske perfekt når det mine og dine unger da. Og nå har de flyttet ut. Og i mars-april så leide vi ut. Når korona kom og folk flyttet dårligere, og da fikk vi mer penger. Og det ikke fordi at, jeg tror det handler ikke om at vi skal ha så mye penger eller noe, men jeg tror at det huset er gitt til oss, og vi har den inntekten der, og det er fordi at vi skal arbeide mer for Gud, ikke være avhengig av annen lønn, tror jeg. Og vi har fått verdens beste leiebordet. Det hører vi ikke. Og så kommer det nå med nybakte kaker og sånn. Vi har fått verdens beste bord. Og så pynter de masse rundt inngangen og bakgården som er deres på, som jeg kaller det. Det er lysthus og sånn bak der, og de bare elsker å pynte. Hun er sånn der interiøret dame. Så de, vet du, for en velsignelse. Sånn det blei ut av det at du bare kjenner det et par ganger, fordi at det var sånt hus, og du var liten og daten, men Guds vei, altså. Den helt spesiell. Oi, oi, oi. Og derfor det viktig at vi går på Guds ord. Følelsene du får på innsida. Men vi må samtidig ha to tanker i hodet. Det mine eller Guds følelser, ikke sant? Men det ikke så vanskelig. Du kjente det, du, Rebecca. Når du har kommet tydningen. Det var ikke så vanskelig. Du var kjempeflink. Når jeg skal be for mennesker, jeg skal betjene dem, så kan det være litt sånn tungt, for du vet ikke helt hva du skal be. Du vet ikke helt hvor du skal begynne med sammen det. Men jeg lærte, be ut Guds Fader kjærlighet over dette mennesket. Start der. Begynn å velsigne mennesket. Vet dere hvorfor at når vi gjør det, så kobler vi oss på Guds Fader kjærlighet for det mennesket. Du klarer ikke å ikke like det mennesket når du begynner å besigne det og proklamere Guds kjærlighet over det. Det en umiddelbar kobling. Og når du gjør det, så kan du bare begynne å fortsette og bare be ut tankene for fra Herren. For da kommer det. Det garantert. Du kommer til å bli sjokkert hvor lett det er. Og da kan du bare begynne å profetere. Begynne å si, jeg kjenner Herren, sier, føler, tenker, jeg tror. Det er en sånn, det er på en måte en sånn en latt
latterlig enkel nøkkel. Det, og det så gøy når du merker at det virker. Og så det fantastisk å få lov å be ned Guds faderkjærlighet over menneskene. Det gjør så godt for meg. Og hvis det så godt for meg å få lov til det, hvor det ikke for den som får det? Og da begynner jeg å si det ene tanken, det ene ordet, i tro. Jeg griper dem i tro, jeg taler det ut i tro. Jeg bestemmer meg at uansett hva jeg sier, så sier jeg ikke noe feil, for jeg sier bare velsignelse og kjærlighet. Spiller ingen rolle om det fra meg eller om det fra Herren, for det oppbyggende. Men hvis du spør det mennesket når du er ferdig å be for dem, hvis du tør det, så vil du få svar. Wow, du sa ting som bare bekreftet inn i hjertet mitt. Så noen ganger så profeterer du faktisk uten å vite om det. Fordi vi har laget på en hel gang. Det det handler om. Og så må du lære deg å kjenne når du har fred og ufred for det du skal si. Det kommer noen uro. For meg så føles det som det lugger litt i hjertet hvis jeg på veien inn i en retning jeg ikke skal. Så kjenner jeg sånn lugging. Jeg kjenner ikke helt sånn fred for å si det. Og da skifter jeg, og så legger jeg vekk det jeg hadde, og så begynner jeg på nytt. Fordi selv om det sant, så det ikke sikkert det oppbyggende. Det ikke sikkert det viktig. Det ikke sikkert det nødvendig. Det kan til og med rase ned det du har sagt før, uansett hvor glad det er. Så bare lær å kjenne, føl litt etter hva som hva. For det faktisk like viktig å tie som å tale. Med skrekk og gru at jeg hører folk si at det profetiske har stoppet. For det det faktisk mennesker som mener. Det faktisk mennesker som mener at det stoppet det. Det korset, faktisk. Men hvorfor advarer Jesus som falske profeter da? Hvis de ikke er stoppet. Så der kan jeg bare svare det. Så Jesus advarer om noe som skjer. Og så han blitt der 3,5 år da, så si det var halvt år igjen da han skulle dø, så sier han jeg advarer et halvt år om disse profetene, eller? Han sier ikke det. Det klart at det falske profeter. Det bare sånn det Den profetiske tale virkeliggjør Guds ord inn i din situasjon. Og derfor den viktig også i evangelisering. Sånn som vi har hørt før i dag. Når Jesus snakket med den samaritanske kvinnen, så var det helt klar på hvem hun var. Hvor mange menn hun hadde hatt, og at han som hun bodde nå ikke var hennes mann. Og da svarte hun, det sant det du sier, Herre. Jeg ser at du en profet. Så den profetiske gaven virkeliggjør Guds ord inn i din situasjon. Og da Guds ord, ikke sant? Det kommer med frelse, forløsning, befrielse til mennesker. En gang jeg var i bønn for en venninne, hun hadde streim, et eller annet, jeg husker ikke hva det var da. Altså, streim, ikke sikkert det var streim. Vi ba. Og så hadde hun kanskje litt sånn, noen ganger så ble jeg så sinnet til Gud. Jeg ble så skuffet for at Gud ikke hørte bønnene hennes. Veldig skuffet. Og så ber vi. Og jeg sitter og ber, og ber i tunge. Og så plutselig så får jeg kunnskapsord. Og det bare smeller inn i huet. Og jeg reiser meg like fort. Jeg tror det hadde nesten vært gøy å ha det på film, for jeg tror det var akkurat som at det var noe så smalt i huet, og så bare reiste jeg opp. Så bare sier jeg vet det! Ja vel, hva vet du? Vet du hva? Hun hadde så dårlig forhold til sin far, at hun projekterte det forholdet over til Gud.
Derfor var han så skuffet siden han på toppen. Gud. Og det var det det Herren viste meg. På grunn av hennes dårlige forhold til sin jordiske far, så var han like skuffet på Gud. Så fikk vi da be og løse det. Det er jo helt fantastisk hvordan Gud vil hjelpe oss for å bli fri. Og så er det jo det med det der med den profetiske gaven som hjelper menighetsledelsen til å ta de rette avgjørelsene. Hvis vi leser i Apostlenes gjerninger 13:2, så står det: «En gang mens de feiret gudstjenest på Herren og fastet, sa den hellige ånd: Ta ut Barnabas og Saulus for meg, så de kan gå den oppgaven jeg har kalt dem til. Etter fast og bønn, så la de hendene på dem og lot dem reise.» Der viser de oss at de tok noen profetiske handlinger. Etter fast og bønn, så la de hendene på dem og lot dem reise. Det er veldig viktig at vi tar og så gjør utifra det ordet sier på et profetisk budskap. Når vi kjenner, vi gjorde det vel forrige søndag, tror jeg, som vi hadde et ganske sterkt budskap, og så kjente at vi skulle salme de som gjenkjente, og at det var noe i det budskapet for dem, så skulle vi salme dem. Og det ble så flott. Det ble en sånn nydelig atmosfære, og de vi ba for da, de tror jeg fikk mye. Fordi at vi må ikke bli de menneskene som sitter og bare får, og vi får, og vi får, men vi gjør ingenting. Vi må akte på Guds ord. Det kommer fra himmelen. Det kommer fra han som skapte hele verden, som bare vil oss vel. Men hvis ikke vi tar det på alvor, så skjer det ingenting. Jeg vet om menigheter at de får så mye profetisk, men hele menigheten er blitt sløv. For de sitter bare og gleder seg til neste søndag, til å få et nytt møte med Herren, og få nye ord om hvor elsket de er, eller hvor store gaver de er, eller hva de har kalt det. Men de går jo ikke det eneste skritt. Derfor må vi akte på det. Vi må bli ordets gjørere. Det er ikke alltid at et profetisk budskap gjenkjennes hjertet vårt. Noen sier det at da skal du forkaste det, men det skal du ikke. Du skal skatte det og legge det vekk. For mange år siden så fikk jeg et budskap om at jeg skulle bli ditten og datten og datten og ditten, men jeg skulle også bli en lærertjeneste. Og da kikket jeg veldig rart på henne. Det var veldig merkelig. Jeg kjente ingenting med det der. Det rett og slett var ubehagelig. Men jeg måtte skatte det hjertet langt bak. Og så var det ikke så lenge etter det ordet der, jeg. Og vi var tre venner som startet en Facebook-gruppe. Og så har jeg sittet og skrivet på den Facebook-gruppa i 6 år. Jeg har hatt kontakter hver dag klokka 7 om morgenen. Skriftlig. Og jeg så jo hvilken utvikling vi hadde. Undervisning. Altså det er for feigt å bare ta ut bibelord. Du må undervise hva det betyr, og du kan øre, hva du kjent og følte, ikke sant? Så det hun hadde sagt, ja da, jeg gjentjente det ikke. Men fordi jeg elsker Guds ord, så var det bare, og jeg er veldig glad i å skrive, så bare dro Herren ut av meg. Og fordi jeg elsker å skrive Guds ord, så kan jeg stå og snakke om det etterpå. Og det, jeg har aldri, aldri hatt noe lengsel etter å stå her. Jeg liker meg alt bakerst. Jeg liker å organisere. Jeg liker meg på kjøkkenet. Bak. Det liker jeg meg. Jeg har vært veldig lite bak. Så Herren gjør det han vil, hvis du er lydig. Og så bruker han det du elsker til å dra deg videre. Til å gi deg nye ting. Så du kan utvide tempelene dine. Men han bruker det du faktisk er god på mange ganger også. Du må strekke deg. Og det er jo ut av komfortzonen.
Vi må ta disse troskrittene. Fordi handling forløser Guds kraft. Altid. Det må til. Vi slipper ikke unna. Nå skal jeg gå inn for avslutning. Jeg vet det veldig leit, altså. Når du i bønn, be gjerne i tunge først. Be deretter ut det du har fått i ditt indre på norsk. Fordi ånden hjelper deg til å dra deg inn på den rette tankegangen, så du ber ut det ånden vil du skal. Det å be i tunge så viktig. For det faktisk et våpen. Djevelen forstår ikke. Du snakker med Gud. Du forstår det ikke, men du har likevel nytte av det. Det liksom vinn-vinn. Du trenger ikke tenke på hva du har sagt en gang. Det bare å prate. Det bare å be i tunger. Og det har vi også snakket om. Fordi det så rart da, når det en sånn stengsel med de der tungene, eller i bønnen din, så bare ber du. Så kommer det sånn tanker om hva du skal fortsette å be ut. Og det tanker fra Herren. Det hans vilje i deg. Så blir gavene dine, de blir bare sterkere og sterkere med lydighet. Og det eneste veien. Det. Jo, frelsen var gratis, men alt må vi faktisk jobbe for. Så mannen jeg sa, vi går ikke fra trapp 1 til 10. I et nu. Det bare hvis vi dør der. Rett etter frelsen. Da kan det kanskje gå så fort. Men når vi her, så må vi jobbe for det vi får. Som regel må vi det. Og det tror jeg Herren har behag i. At vi strekker oss etter det han har. Tar ned disse her gavesekkene som Torvald snakket om. Og da ser vi at det profetiske, det går inn i alle situasjoner faktisk, i kristendommen vårt. Så du som har den profetiske tjenesten, du kan bruke den i alle situasjoner. Det står 1. Tess 5:20-21. Forakt ikke profetord, men prøv alt og hold fast på det gode. Det ikke skummelt. Paulus sier at alle kan tale profetisk. Alle. Og alle de som lever med Gud, de taler mye mer profetisk enn det vi vet om. Når mennesker ber, og de ber ut, så hører jeg, jeg gjenkjenner det profetiske i min ånd. Reagerer jo, for de taler sannhet fra Gud. Så tenker jeg, fint. Og så sier de det på norsk, åh, så mye at det er barnet. Jeg gjenkjenner det, de bare ber ut Guds hjerte, de bare ber ut det profetiske. Så vi må bare våge. Det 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 handler om. Våge. Hvis det noen som har lyst til å lese mer om de profetiske åndelige gavene og tjenestene, så står det Romerne 12, 1. Korinterbrev 12 og 14 og Efeserne 4. Det skal ikke jeg gå inn på nå. Men vær ikke redd for det profetiske. For det er ingenting i Guds rike som er for høyt for oss. Det ikke noe som skummelt. Vi skal leve et naturlig, overnaturlig liv. Amen. Takk for meg.